I dag skal jeg møte en av Norges mestselgende og mest populære forfattere. Hun har skrevet en helt ny bok, Sukkerdøden. Jeg var på et konditori og skulle kjøpe en kaffe og en kake, og så faller det en kake ned i gulvet i det serveringsstanden skal ta den fra hyllen, og så spretter det litt melis opp. Og så var det noe med det sukkerstøvet som gjorde at jeg tenkte, ja, men aha, nå skjønner jeg alt. Men boka, Sukkerdøden, hva handler den egentlig om? Den begynner med en stor sak, nemlig at Kripos-sjefen blir drept. Grunnen til at jeg drepte Kripos-sjefen er også en litt morsom historie, fordi for 2 år siden så var jeg med på et radioprogram hvor vi skulle diskutere mine bøker, og der var også Kripos-sjefen den gangen, Jørn Holme, til stede. Og han sa det at disse bøkene til Unni Lindell, de er jo ikke sånn helt som det er i virkeligheten. Og jeg tok det som litt kritikk, så tenkte jeg, han der skal jeg fader meg ta og drepe ved en anledning, og det har jeg nå gjort. Men altså, det er jo bare morsomt. Jeg har snakket med han, og dette er bare gøy. Men han er faktisk, altså han er Kripos-sjef, men Mariann Dale, hun har jo ganske tette kontakter til han. For det var han som reddet henne ut fra noe da hun var 16 år. Det var derfor hun er blitt politi, er fordi Kripos-sjefen reddet henne fra noe, og på en måte ble hennes far hennes redning. Samtidig så er denne veldig, veldig tykke, store jenta, Kari Helene Biler, hun er datteren til en god venn av Kripos-sjefen. Og i ringen rundt han så skjer det ting som ikke er helt bra når du er Kripos-sjef. Og det er jo en kjempestart, tenker jeg. Hvor går du da når du starter med at en Kripos-sjef, stor, viktig mann i et norsk samfunn, og så har du samtidig da denne litt tjukke, 140 kilo tunge dama i kioskkøen. Det er ikke litt tjukk når det er 140 kilo. ganske drøy? Ganske drøy, ja. Mm. Hvordan kobler de to her sammen? Boka begynner med en veldig overvektig kvinne som går inn på et konditori og stiller seg i kø for å kjøpe kaker. Hun gjør det hver dag. Mens hun står i den køen, så skjer det noe som gjør at hun husker noe som skjedde for 16 år siden. Da skjedde det noe, da døde lillebroren hennes, og det ble antatt at det var krybbedød, men hun husker plutselig noe som gjør at ting blir farlig for mange personer. Men nå skal du også prøve deg på blogg, som er en helt ny type medie, der, der ting er mye kjappere. Hva er det du skal skrive om? Nei, altså jeg skal nå åpne min egen blogg fra høsten av, og det er jeg veldig spent på, for da får man jo veldig direkte kontakt med leserne. Så der kommer jeg til å, jeg har bestemt meg for å by litt på meg selv der, og skrive litt om hverdagslivet mitt og hvordan det egentlig er. Du vet, jeg får veldig, veldig mange henvendelser som jeg ikke kan svare på. Det er for mye henvendelser, og da kan blogg være en fin måte å gjøre det på. Hva skjer nå? Hva er neste prosjekt for Unni Lindell? Vet du hva, nå skal jeg prøve å slappe av litt, men du vet, det er ikke så lett. Og når jeg da skal prøve å ta det med ro og kanskje ligge på et skjær og sole meg litt, for eksempel, da kommer det bare dundrende ned nye ideer. Og jeg har alltid med meg en liten blokk som jeg noterer på. Og når mannen min da ser at jeg løper og drar frem den og begynner å notere, så blir han helt nei. Så det tar aldri slutt. Det gjør ikke det. Og jeg vet jo at jeg vil skrive mer om Cato og Mariann. Men jeg har også lyst til å skrive en vanlig skjønnlitterær roman, og der har jeg en idé som har presset på veldig lenge.